Sele vil ligge såpass høyt som sånn. Faller du ikke? Flakker den sammen. Ja, det sikkert at de fikk du null til. Ikke uten at du fikk du. Etter trene utmelding om skulle ha fyrt vis et kurs. Ja, dette fortsatt med livappell. Da skyter ut av bilen med rykte om hjulet. Ja, der står hva er deres posisjon, over. Ja, vi ligger Sørkudalsveien. Nordøstgående, bak den hvite bilen. Fortsatt Sørkudalsveien, nordgående. Da forbi bensinstasjonen på Sørkudalsveien. Gamle Oslo. Jeg har tatt ut dekkene, Inge. Posisjon. Ligg Fossumveien, Østbåne. Jeg tar til venstre, ned mot E6 og Storgående. Ja, det er dødt om ikke mye. Det er flere i biler. Før en sjåfør, så skal jeg sitte personen bak. Kjører Nordgående, E6 Øst. Victor kommer til å kjøre til. Han kaster oss på fra legevakta. Bravo 3-5 ligger i Svendalsveien, koblet seg på E6. Midt ute i en... Ja, en hoppet ut av bilen på E6 noen. Nei, dere kommer nok langt nord, over. Skal være rett etter statsveivesen, over. Ja, det har jeg hørt. Væpne politi, legg fra i kanna. Hopp ut! What? Ja, Victor, pass på Kristine, over. Stopp! Stå i ro, væpne politi! Person eller noen som kan virke som drift på bakken, på tanten ut, for å sette fyr på grunn av det. Skal du ha fyrt fra politiet igjen? Vi må få sparre av vei. Er det noe flere oppe i den bilen her oppe? Jeg dekker, bare... Ja, det skal være en til. Bilen er tom, bilen er tom! Han løpte fort, løpte skogs. Fikk en trømmelding, vi har muligens en person løpt opp mot Maridalsvannet. Jeg tar en person, skal være til fots. Vi kjører opp og søker. Ja, det er for Delta, personen som ligger her, skal ha null puls. Vi så den hvite bilen utenfor våpenbutikken. Vi står under. Kan være at de har kjøpt eventuelt rifle, andre slag, for å ta oss på avstand. Det skal være oppe på høyde over. Ja, mot at vi kjører opp sammen med Bravo 3-5. Tre mann, vi har tatt ut tungt over. Ja, det er mot at han vil bli muligheten til å ta BMW-en som står på E6-en her over. Ja, hvis nøklerne står i, så er det bare å ta den over. Hørt, vi tar den. Ja, Bravo 3-5 bekreftet, det er min bil, nøklerne skal stå i over. Ja, det har hørt. Vi ligger i sektorgående over. Faktukker, vær forsiktig til fot, vi dødder om å sitte i en buskår. Ja, vi er i kjøretøy. Kjør nu nordgående E6 Øst mot Maridalsvannet. Mot opp.
Victor 3 starta sporsøk ved avkjøringen mot E18. Slutt. Victor 3, hva er Delta over? Delta Hjeltar, Victor 3, hva er Delta 3-3 over? Ja, vi har mulig en person oppe i fjelletid her over. Har jeg hørt. Har det ikke noe spesifikk lokasjon? Ja, om det har ikke vært siste plass over. Ha det mottatt. Ja, bare kjør opp fra kontrollstasjonen. Står og kjører akkurat i bakken etter kontrollstasjonen. Har jeg hørt. Har du noe synet på om feltkommunen er bevepnet over? Ja, vi antar at de er tomt bevepnet. At, vet ikke, vi mistet synet på dem her, akkurat. Over. Det er mottatt. Er en eventuelt langt unna demningen over? Ja, det er positivt. Skal jeg bakken opp fra kontrollstasjonen over? Ja, det har vært, men det skjønner bak. Jeg synes jeg snakket en møtbar person foran oss. Så, bare vær varsom. Mottatt. Victor 03, Victor 3 nå. 03. Det er sånn at jeg kommer til å møte på V-koden når jeg kommer fra nordøst, fra solens vei nå. Jenta? Det er sånn at jeg kommer til å møte på V-koden når jeg kommer fra nordøst på Solbergs de vei nå. Ja, det er mulig. Det er meget mulig. Vi har hatt den siste retning i vest. Så er jeg usikker på hvor nære han kan være over. Ja, men det er mot at vi skal trå varsomt over. Ja, mot at hvis du ser den i veien, så får du bare bruke bilen over. Men det er mot at til slutt. Fyrt nummer 3 var delta. Fyrt 3. Ja, vi har søkt hele veien opp fra Vegasen. Jeg regner med at han har tatt turen opp langs fjellet, ja. Hvis vi ikke lager, så mister vi noe. Ja, det er ikke våre. Men vi kan bekrefte han har tatt fjelltiden oppover. Vi søker opp. Vi har ikke synet på etter moment. Ja, det er motsatt. Vi er på nordsiden av det fjellet nå. Vegen med videre oppover. Jeg tenker vi eventuelt kan ta oss opp fra nordøstsiden. Og gå mot sør-vest, så vi møter dere på midten. Oi. Ja, mottatt. Jeg er halvveis opp mot toppen over. Hørt. Ja, kom igjen. Helt da, det var hele i 3-0. Svare! Ja, vi ble kalt ut av OPL, og vi er i lufta over fjellet ved Maridalsvannet. Vi har synet på en person som står og blinker med lommeløkt. Kan du bekrefte at det er en politibetjent over? Jeg får skjønne at det er Victor 3 var delta over. Victor 3 er en viktig melding når syn på personen skal stå og sikte på helikopter på toppen av fjellet over. Ja, hele var delta. Ja, vi hørte siste melding. Personen skal være rett foran snuten vår. Over. Det har jeg hørt. Vi prøver å komme oss til posisjon, men jeg skal sitte over på en, så får jeg tatt den ut så fort som mulig over. Jeg har hørt personen spreng for øvrig sørlig retning på fjellet. Spreng nå også vestgående over. Spreng mot kontrollstasjonen. Skulle da fyrt mot heli, vi ligger såpass høyt at han ikke har sjanse på treff over. Ja, Victor, du må spreng mer sørgående over. Personen er nå ned før deg. Hei! Kule, rett som i låret. Vet du faen det som skjøter? Det kan ikke se ut som Victor har synet på personen.
Han er mottatt fra Delta. Vær varsom, personen skal være tom på væpnet. Han har hørt. Victor, kan du bekrefte at du går side om side med personen din? Victor 3-1 bekrefter, går siden om Victor 0-3 over. Ja, det har hørt. Kan du bekrefte at det var Victor 0-3 som skal ut mot Heli over? En negativt, jeg så ingen skudd direkte mot Heli, men var siktet på våpen mot Heli over. Mulig at det var Victor 0-3 over. Ja, Victor 0-3 enheter på søk. Ingen skudd mot Heli, jeg fikk derimot et skudd forbi låret her. Så jævla fint hvis vi slutter å skyte etter politibetjenter. Over. Å faen. Ja, dette er fortelling. Vi har kommet oss på Sør-Øst. Jeg er her nå. Det er sånn at personen fortsatt skal være til fortsatt. Faen! Ja, det er en betjent nede. Det er mulig fall og lykke. Ble skrept av brev. Ja, det er negativt. Victor 03 skal ut nettopp en betjent. Spring nå. Vestgående på fjellet. En hund, en betjent skutt av Victor 03. Han er mottatt. Så fort du sier personen, så skal du få den interessert over. Er det drivende? Over! Trappåpne! Over! Ja, det er 1903. Bravo, har kontroll på vaker! Det er alt av fire, da. Faen, så jævla løver du. Ja, det er 1903. Bravo. Har person i håndjern. Over. Må ta for dette bra jobb. Ja, Victor 03 var Delta 33 år. Svarer! Ja, er det sånn at den personen i hvite bilen fortsatt skal være på fjellet over? Usikker! Jeg har vært forstått i bilen min store del av tiden, så jeg er litt usikker. Ja, det har vært behørt. Jeg skulle da fyrt fra fjellet her nå mot E6-en, nordvestgående. En av dere over. Ja, på sett av dyr som kommer løpende mot meg, ble det skremt og skjøyt. Over. Ja, vi har synet på dere. En mann med jern, og en mann som går rett til synet. Er det dere over? Ja, på sett. Jeg tar meg ned til bilen, så får jeg kjøre den inn til sentrum. Over. Hørt. Skal til å gå her til Delta. Skille hele vår Delta. Ja. Får du søkt rundt området, eventuelt skal være en mann. Skal ha vapen på seg, skal ha sett en hvit SUV etter ulykker på E6. Det er mulig å befinne seg oppe i området derover. Ja, det er positivt. Vi ligger for øvrig nå rett over skadd politibetjent. Ligger rett foran snuten vår. Over. Det er positivt. Sa, kan du høre meg? Ja. Hørt, vi starter søk. Kan du gå? Ja, det skal jo gå bra. Ok. Da går vi ned, og så får vi deg rett inn i bilen og rett til sykehus. Yes. Jævla gaupe, altså. Victor 03, viktig melding. Oi. Sorry. Ja, tror jeg noen som har skarpskyttet våpen og skutt makkeren min akkurat nå. Det har bare falt over. Her må jeg ta skjønne på hvilken retning går. Ja, det er negativt. Jeg tror du kom fra Eiknes gård, over. Ja, det har jeg hørt. Vi satt turen mot Eiknes gård. Skille her 3-0, hva delta vi? Så da. Ja, skal ha skudd avfyrt eventuelt fra Eiknes gård for å ha tatt en titt over, over. Ja, vi er i området og søkt med varmesøkene, over. Hørt. Skille Victor 0-3, hva delta? Svarer. Ja, hold deg i bevegelse. Ikke ta noen risiko mot du, så kan du bli skutt på, over. Ja, hold meg i bevegelse. Ja, Heli bekreftet utslag varmesøkende Eikenes gård. Ja, det er for Delta. Jeg står for så vidt midt oppe i fjellet her. Jeg kjenner som det tar litt tid for å komme oss ned.
Har vi drivstoff på helikopteret, eller? Oi. Ja, vi har... vi kan holde oss i lufta i hvert fall en halvtime til, over. Ja, det er mottatt. Da prøver vi å komme oss så kjapt vi kan bort til Ekenes gård. Forstått at... Han jo saken over. Delta var Victor og Drønner. Svaret. Og fant vi veien ned igjen til bilen og fått lappet oss sammen her. Trengs det for oss å bistå noe? Ja, det er positivt. Jeg får ta turen opp med tom bevæpning opp til Trivannstårene, så er det fint over. Trivannstårene, det er høyt her ned til opp to minutter over. Her er Trønner som var venta. Så da. Ja, makkeren til Victor 3 fikk lappet sammen i en patrullebil. Vi beveger oss opp mot Trondheimstårnet nå. Ja, det har hørt personer komme en sånn til toppen. Begynner jo nedstiging sør-østlig retning. Over. Ja, det er mottatt. Det er sånn at du kan komme bak seg ned på riktig 22 år. Ja, det er positivt. Han springer rett mot 22 nye år. Jeg vet ikke, det er dette. Nå da. Har du ikke synet på personen fortsatt år? Positivt. Han er i... en kløft rett under hele. Direkte under hele. Det er mottatt. Vi begynner å nærme oss. Det er kjøle Victor 3 enn det var delta. Victor 3 enn så bra. Ja, vi skal komme deg til Riksvei 22. Du skal være sør-øst for Drivannstårnet. Stå der over. Lenger ut setter kursen en gang. Over. Personen sprang nå over Riksvei 22. Spreng retning Ekenes. Ja, det er mottatt. Kjøle Victor 3 må delta. Victor 3, sorry. Fikk du sitte meldingen hele over. Jeg positivt setter kursen ned mot Ekenes. Supert. Vi er på tur. Sitt delta. Person krysser nå Holmenkollveien. Tar seg inn på Ekenes gård. Da ser du hovedhuset på Ekenes gård. Spring nå sørlig retning forbi travbanen, eller ja, grusbanen på Ekenes gård. Ja, det måtte ta fra Delta. Vi har Victor 3 igjen foran oss, så vi setter kurs mot Ekenes gård. Er det en grusvin nordøst, sørøst? Sør-vest, nord-vest over. Han er rett sør for Ekenes gård, under hele mot E6 over. Båttatt. Person snur og spreng inn igjen. Spreng nå direkte øst mot E6. Snur og spreng nordbåne, ser ut som politihund som etter han. Vi kan bekrefte at politihund springer etter aktuell person. Skudd avfyrt mot hund. Hundskudd. Personen er bevæpnet. Ja, det er mottatt. En av politibetjentene i nærheten av vår. Åh, shit, bro! To politibiler. Victor 3 fikk melding syn på personen i mot grusplassen på Ekenesgård. Spreng nå direkte mot D6-en. Direkte ned mot D6. Er jeg klarer hvitt over? Positivt over. Jeg vil styr på personen. Kjøv ned mot D6. Kryssene i E6. Spreng sørgående E6. Må ta brøstet som du tar skudd på avfyrt, men det bør være så stille. Her er det 3. Delta-personen, du ringer. Ja, personen er litt lutert.
Skal ligge rett inn her. Jeg er sikker på. Trafikken stopp. Vi kan bekrefte at det er rett person som er skutt over. Mm. Nydelig. Slutt helt da. Hei. Hei, hei. Ha en fin makker, men. Altså, hvorfor ble du henrettet? Nei, den påstod at jeg scout deg og bikkja di, da. Jeg kan ha til mulighet til å scout bikkja di, faktisk. Jeg peppret den der jævla coyote-jævelen. Ja, den dritten. Den jævla... Og så sa hele det at det var jeg som scout deg. Og så ble jeg skutt mot den der andre kønnen. Og så tok hun meg håndjern ned på veien og skjøyte meg bak kuken.